Denne helgen kommer det en ny film her på kinoen. Og det er den nyeste Flåklypa. Og det er noen her på Tysvær som gleder seg veldig spesielt. Og det er Øystein, kinosjefen. Bli med inn, så kan vi snakke med han. Og vi skal til månen. Hvis et land klarer å bygge en rakett, fly opp, vil altså det landet eie hele månen. Hele månen? Russland er allerede på vei. Du er mannen som skal få Norge til månen. Staten betaler. Men du må love meg å komme deg alt. Hvordan føles det å være kinosjef? Det er en veldig kjekk jobb. Jeg føler meg veldig heldig. Jeg har vært veldig lidenskapelig engasjert og likt film hele siden jeg var liten. Så jeg føler meg veldig heldig som har en sånn jobb. Da er du snart 43 år siden første Flåklypa filmen kom ut. Husker du første gang du så den? Det husker jeg kjempegodt, og det var på Edda kino. Og det er vel den første filmen jeg så noensinne på en kino. Da var Edda ganske ny, så det husker jeg som en stor kinoopplevelse. Og vi viste jo den gamle Flåklypa nå på lørdag for en fullsatt storsal her på Tysværtunet, og det var en kjempesuksess. Hva tror du om den nye filmen? Den har fått helt utrolig gode anmeldelser overalt, i de store avisene og i NRK. Og i Aftenposten Junior, som hun har hatt en anmeldelse av, jeg leste her i går. Så de sier det, at de som har sett den, at dette er den beste av de nye Flåklypa-filmerne. Og dette er jo den siste filmen i serien, nummer 3. Så det er store forventninger til både høyt besøk og topp stemning på kino. Hvem er det som har pyntet alt dette her? Det er totalt 3 vaktmestere som har vært involvert i dette her. Det er da Frode og Nina og Martine som har vært med her og både snekret og malt og bygd. Au, steike! Og tror du hygge meg ikke det jeg skrudde gjennom neglene mine? Har du laget denne her fantastiske raketten helt selv? Ja, den har jeg lagt helt selv. Jeg har bare sittet i en tegning, og så, eller tegning og tegning, det er bare et bilde som jeg har brukt, og så har jeg bare lagt det helt i frihånd. Ja, du er jo vaktmester her på Tysvær. Liksom, hvor lang tid tok det å lage denne selve raketten? Selve raketten, det våger jeg ikke å si, for jeg kan ikke... jeg bruker en par dager. Norge leder romfartskappløpet. Månen kan bli norsk. Hvordan virker raketten? Det kan du si at her har vi jo motorene, og det bleser jo ned da. Og så har du jo da oversikten med kamera og sånt oppe der, og så kan du sitte med inni der da. Og så ser ut når vi fyker opp gjennom. Jeg er ikke sikker på om at jeg vil være med opp gjennom der, men jeg prøver å lokke noen til å være med, og så får vi se etter hvert. Du er jo rene Reodor Felgen. Ja, jeg er ikke helt, men vi har jo lagt mye til filmer opp gjennom året her. Vi har hengt biler opp under taket her, og vi har lagt fly til staver, så vi har lagt masse skøy. Svære UFO hadde vi hengt i taket her, og det er knallskøy. Det er det. Sett kurs mot månen! Solan? Ikke noe, Ludvig. Pølse. Her er det som egentlig skjer oppi der. Hæ?